Ja, velkommen til nok en episode av Sportsprat. Og i dag så har vi vært såpass heldige at vi har med oss Kim Gibson fra Kampsportforbundet. Og ja, du må gjerne starte å fortelle, hvem er du og hva gjør du i forbundet? Ja, jeg er jo nyansatt sportsjef. Jobbet i forbundet i 3 år som kommunikasjonskonsulent før dette. Og var landslagstrener i en ganske liten idrett som heter Wushu, eller Kung Fu, som flere kjenner det som før det, i 4-5 år. Og samtidig, da jeg gikk over i mer administrativ rolle i forbundet for noen år siden, så fortsatte jeg liksom mitt engasjement i Wushu i Sverige, så jeg var landslagstrener der da, frem til desember i fjor. Og da jeg fikk denne stillingen som sportsjef, søkte meg til den selvfølgelig og fikk den til slutt. Da ble det naturlig at da måtte jeg kutte alle bånd til andre land da. Både spesielt fordi det er en ekstremt tidkrevende stilling, mye ansvar, og også fordi at nå er jeg litt mer sånn idrettsnøytral enn det jeg har vært før. Vi er et forbund med mange idretter, så da, ja. Ja, og så fortell oss gjerne, altså, hva er den overordnede liksom jobben til forbundet, nå bortsett fra på en måte ta fra kampsport, men hva slags kampsport, hvordan jobber man, hva er på agendaen? Det er også fra sportsjefens perspektiv da, så er vi jo et forbund med 20 forskjellige idretter. 20 helt forskjellige idretter. Ja. Det er nesten så du kunne sagt at du hadde hatt håndball og basketballforbundet i samme, fordi de driver med noe ball som skal i et nett på et eller annet tidspunkt. Og kalte ballsportforbundet, sånn har vi det litt i Kampsportforbundet, at vi har ekstremt mange forskjellige idretter, som vi på en måte skal tilby den samme gode servicen til for alle. Men noen ganger så må man gjøre noen kompromisser også, for liksom helhetens beste. Blant disse 20 idrettene så har vi 5 som er internasjonalt organisert. Det vil si at det internasjonale særforbundet er medlem i IOC, altså IOC-godkjente idretter, eller GAIS, som er det nivået under for internasjonal godkjenning. De 5 idrettene er jo de vi på en måte kan ha offisielle landslag i, og på en måte er de jeg har ansvar for toppidretten til, da. Blant de 5 idrettene så har vi Wushu, som jeg nevnte, kung fu, kinesisk kampsport. Vi har jiu-jitsu, thai-boxing, eller muay thai, som det heter. En ganske liten idrett som heter kendo, japansk sverdkunst. Og så er det den desidert største av de, og OL-grenen, taekwondo. Taekwondo tar 90% av tiden min, og 99% av budsjettet jeg har å forholde meg til. Ja. Så alle kluter går inn på taekwondoen, egentlig. Og så de andre mindre idrettene får på en måte være litt light-versjoner av det vi gjør med den olympiske idretten, da. Men hva med karate og boksing og sånne type ting, da? Altså, for de som ikke kjenner til dette her i det hele tatt. Ja, det er jo litt morsomt organisert. Kampsportforbundet var originalt Norges karateforbund. Og så ble taekwondo større, så da ble det Norges karate- og taekwondoforbund. Og så er det sånn at idrettsforbundet vil jo ikke ha veldig mange små særforbund. De vil ha større forbund som organiserer flere mennesker, fordi det er bedre bruk av de økonomiske ressursene at du har en administrasjon med fagkompetanse som kan hjelpe flere på en gang. Så til slutt så ble vi vel egentlig et forbund for nesten alle orientalske idretter, da. Altså alt som kommer fra Asia. Unntatt judo, som allerede hadde sitt eget forbund. De har jo vært OL-gren siden 50-tallet. Så judo er for seg selv, mens alle andre orientalske kampsporter er i Kampsportforbundet. Og kickboxing, boksing, bryting, fekting, de har også egne forbund som ikke har noe med Kampsportforbundet å gjøre. Men vi har kontoret ved siden av hverandre på Ullevål stadion, så vi har et godt samarbeid med disse idrettene. Og så har det jo blitt sånn i senere tid at det har kommet ganske mange flere kampsporter fra andre land. For eksempel MMA og så videre. Og da har det naturlige stedet på en måte vært å
flytte de til det som kalles Kampsportforbundet, tross alt. Så vi har blitt et mye mer åpent forbund for alle som driver kampidrett, da. Om det er selvforsvarsidretter, eller om det er konkurranseidretter fra Asia eller ja. Men karate i Norge, da, er det så lite? Det nå, at det egentlig ikke har noe plass i nei, forbundet? Nei, der har vi en liten, jeg vet ikke om du har gjort noe research på det her på forhold. Nei, det er du som skal dele informasjonen ja, i dag. Nå er vi inne i en ganske, det er en ganske sånn betent politisk sak i Norge nå, idrettspolitisk sak. Det var oppe på idrettstinget i år, faktisk. Karate er organisert i et verdensforbund som heter World Karate Federation, IOC er godkjent. De var til og med på OL-programmet i Tokyo sist gang. Og Norges Kampsportforbund, som tross alt het Norges Karateforbund en gang i tiden, vi har alltid vært medlem der i nesten 50 år. Så mente World Karate Federation at vi hadde brutt noen av deres regler, som går på at vi har tillatt flere karategrener, som de ikke anser som offisielle, og kalle seg karate innenfor vårt forbund. Ja. Og til slutt bestemte de seg da for å kaste Norges Kampsportforbund ut av det internasjonale forbundet. Ja. Litt svartelista, rett og slett. Ja. Ja. Og da gikk jo de som på en måte er lojale til dette World Karate Federation ut og laget sitt norske karateforbund. Ja. Og har forsøkt å komme inn i idrettsforbundet i år, og fikk nei til det. Fordi de mener at de fortsatt hører hjemme hos oss, og at vi må finne en løsning på dette med World Karate Federation. Så som det er i dag, så er vi ikke, har vi ikke internasjonalt medlemskap hos det internasjonale særforbundet vi egentlig var hos da forbundet ble stiftet. Men da, jeg må bare spørre jeg, og det, men stemmer det? Har man da tillatt en form for karategren som ikke er rendyrket karate sånn fra dems hold da, altså, ja, det er det som er det store tolkningen her da, ja. Som jeg kaller det idrettspolitiske, som på en måte går litt over mitt nivå og hodet, ja. Det er jo den, for du har jo frihet til å, organisasjonsfrihet til å på en måte drive den idretten vil som du vil, som kanskje ikke treffer med internasjonal idrettspolitikk. Ja. Og sånn det har blitt i Norge, så er det jo sånn at det er flere utøver som driver med karateformer som ikke er i den internasjonalt på en måte godkjente. Og da får jo de et demokratisk flertall i et forbund som oss, ikke sant? Så der har det på en måte blitt en litt sånn vanskelig situasjon å forholde seg til, egentlig for hele idretts-Norge, tror jeg. Det har ikke vært en lett sak å få på bordet for idrettsforbundet heller, med hvordan du skal balansere et medlemsflertall opp mot et internasjonalt medlemskap. Jeg skjønner. Dette virker jo bare sånn, litt sånn småbanalt. Man driver med karate som ikke anses som karate. Ja. Egentlig det som er internasjonalt, men ja. På en måte fra Japan sitt ståsted, hvor det kommer fra, sånn, så anses det jo som karate. Så det er litt sånn norsk karate, da. Ja, det er vanskelig og vanskelig å forklare på en egentlig god måte, nei, uten å gå helt veldig dypt inn i det. Nei. Men det er en konflikt der, som veldig mange har lyst til å løse, selvfølgelig. Ja. Men sånn det er nå, så står den offisielle, hvis vi skal kalle det det, karaten utenfor norsk idrett, og har direkte medlemskap internasjonalt, og har på en måte, de får ikke dratt noen godere av det idrettsfellesskapet vi har i Norge, da. Så de er kallet da privatfinansierte som en forbund kjenner. Ja, spennende. Ja. Men du sier at taekwondo er så stort at 99% av ressursene dine går dit. Fortell oss litt sånn om de andre grenene, for så vidt den kung fu. Eller wushu, som det heter offisielt. Ja. Den er jo blant den og kendo, det er jo de to minste idrettene vi har i Norge, i Kampsportforbundet. Kendo er nok ikke så stor internasjonalt heller, den er ikke IOC-godkjent, den er GAIS-godkjent, liksom nivå under. Wushu er jo IOC-godkjent, og er på det ungdomsolympiske program, så de er jo kjempestore, med 150 nasjoner, tror jeg, som organisert, og
stort sett det har vært i Asian Games, det vil si OL i Asia, det har det vært i 30 år. Ja. Så alle asiatiske nasjoner har jo profflag, og så videre. Det eneste jeg har fått med meg der vel at det Ip Man. Ja, det jo på Wing Chun, ja. Så det jo på en måte de gamle grenene, og så har man laget en konkurranseversjon av disse, da. Ja, nemlig. Men det kinesisk. Kinesisk. Kinas nasjonalidrett. Så du det blant annet i åpningsseremonien i OL og sånn, hvor de har sånn gigantiske show. Ja. Men det en veldig stor og profesjonalisert idrett, på en måte, utenfor Europa. Mens her i Europa er det jo litt mer sånn glade amatører prøver å få det til. Så å ta EM-medaljer i Wushu Kung Fu er jo veldig fullt mulig for nordmenn. Det har jo vi hatt mange nordmenn som har gjort. Men steget til å gå ut i verden når du møter Asia og sånn, det er ekstremt stort da. Ja. Motsetning til taekwondo faktisk da, som, hvor Europa den beste verdensdelen igjen. Ja. I hvert fall, det jo litt sånn Asia-Europa, men akkurat nå det Europa som har på en måte flest utøvere i toppen. Så da det vel så vanskelig å ta medalje i EM som VM ofte. Men er det da ressursene som avgjør litt at man havner der, eller størrelsen av antall mennesker som driver med det forbundet? Det er fordi det en OL-gren, rett og slett, og har vært det. De fikk vel en beskjed, nå det vel akkurat 30 år siden, de fikk beskjed om at de offisiell OL-gren. Og det som skjer med en idrett da, når du går fra å ikke være OL-gren til, da det så mange land som kaster seg på med olympiske kommittéer og alt mulig. Så taekwondo har vel 204 medlemsnasjoner i hele verden nå. Jeg tror det et av de internasjonale idrettsforbundene som har flest medlemsforbund. Og i tillegg også en ganske god spredning på geografien hvor medaljene ble tatt i OL. Og det har nok gjort at taekwondo har blitt en ganske populær gren for IOC da, å ha i OL, fordi at de ser at det ikke bare de store nasjonene som vinner hver gang, men det liksom elfenbenskysten tar medaljer. Vi har liksom tradisjonelt ikke så gode idrettsnasjoner som gjør det bra da. Ja, men det jo kult. Ja. Det bekrefter utgangspunktet litt det jeg snakket tidligere om med en person som vi snakket om innebandy, hadde podcast om det. Så spurte han liksom, hvor håper du innebandy er om 5 år? Og han sa at da håper jeg at innebandy har blitt en olympisk gren. Fordi det ville gjort så ufattelig mye mer for idretten enn å på en måte se at innebandy nå kalles da litt for en sånn gymsal idrett, ikke sant? Ja. Så det bekrefter jo litt det jeg tenker da, at hvis man får forhøyet status da, ved å bli, kall det olympisk godkjente grener, så vil jo det gjøre veldig mye for en idrett. Ekstremt mye. Vi ser jo på taekwondo også, for du har alltid den frykten for å miste den OL-plassen din. Det bare 28 grener som får være med. Ja. Og IOC har vist at de kaster ut grener og setter i nye hvis de føler for det. Og det har også gjort at taekwondo har måttet gå gjennom ganske mange store endringer som idrett for å holde tritt med det olympiske kappløpet og få lov til å faktisk fortsatt være en del av OL. Nå det bekreftet LA er vi fortsatt med, og Melbourne 32. Så vi vet jo at vi har en viss forutsigbarhet fremover i tid også. Og det er jo på grunn av at jeg måtte gjøre en del liksom, tiltak som på mange måter har endret idretten litt. Mange som trener det vi kaller tradisjonell taekwondo, mener jo at det man ser i OL er jo ikke det de egentlig driver med. Fordi det har blitt idretten taekwondo, og så har det blitt liksom, det man trener taekwondo, er på en måte blitt litt to forskjellige verdener. Da. Hvor det en kynisme og en litt annen måte å tenke på da, når du skal score flest poeng i en kamp. Og det har det blitt sånn fordi at, så vidt jeg forstår, så var taekwondo ganske nærme å forsvinne ut av OL. Spesielt fordi de hadde dommere som avgjorde om det blir poeng eller ikke. Og IOC vil jo ikke ha dommere lenger. De vil jo ha mest mulig fair, så det ikke skal være noe sånn kontroverser. Så da gjorde jo taekwondo om hele opplegget sitt, hvor de installerte elektronikk i de beskyttelsesvestene sine, i sokker, i hjelmer og sånn. Ja.
nå blir poengene registrert ved godkjente treff. Innførte var, altså. Det var i tillegg også, faktisk. Ja, ok. Ja, hvis det noen kontroverser. Men, så de gjorde sånn at du har på deg en sokk og en vest som måler trykket. I din vektklasse så må du sparke med så og så mange kilo og treffe redd. Gjør du ikke det, får du ikke poeng. Hvis du gjør det, så får du poeng. Ja. Eller hvis du treffer hjelmen. Så det har på en måte gjort at når du vet at det ikke er mennesker som trykker poengene dine lenger, og at det noen spesifikke krav som denne vesten faktisk har, da, så har jo det gjort at nesten hele kampdelen av Taekwondo har blitt snudd på hodet i forhold til sånn det var for 15 år siden. Ikke sant? Det blir litt sånn effekting, da. Hvor, ja, det er veldig likt. Og så plutselig har du måttet bare vende deg til en helt ny måte å gå på, en ny generasjon, på en måte. Ja. Og noen synes at det går litt for langt fra hva idretten egentlig var, mens andre synes at dette er kjempebra og rettferdig. Mm. Og spesielt hvis man vil ha de fordelene av å være OL-gren, da, som Taekwondo har, så må du nesten gjøre noen sånne ting. For ikke juksa. Nei. Det gjør man jo ikke. Nei. Så sånn sett så vil det jo være, det er mer, jeg kaller det rettferdig utfall, men kanskje det gjør noe med sporten i form av rent strategisk tankegang og utøvelse. Mm. Det er jo ingen tvil om, for man må jo kanskje planlegge ting på en helt annen måte, og det, jeg kan jo se den delen, da. Ja, og så er det jo ikke noe hemmelighet at kampsport er jo estetiske idretter, det er jo ekstremt tekniske idretter. Mm. Så når du, jeg tror mange føler litt på den at de mest perfekte teknikkene, de trenger du nesten ikke lenger, fordi det er hva som vesten måler. Ja. Så du kan gå litt bort fra den perfekte teknikken nå, fordi at vesten tar det der, så får du de poengene, på en måte. Ja, og det er vel kanskje da bakdelen med en sånn type løsning. Absolutt. Men hvis man tar for seg de forskjellige landslagene i Norge, da, og ser på herre- og kvinnefronten, hvordan gjør de forskjellige landslagene det? Ja, hvis vi tar over 7, da, som vi startet med i sted, de har vel stort sett tatt EM-medaljer hvert år siden 2012, tror jeg. Ja. Så der har forskjellige klasser, eller er det bare sånn? Da er det både i kampdelen, fullkontaktkamp, og i den mønsterdelen, som vi kaller det, som er oppvisning med akrobatikk og våpen og alt det du egentlig har sett på kinesiske filmer, bare i en konkurransesetting. Ja. Så de har gjort greit. Jiu-jitsu, for 10 år siden, i det som vi kaller sports-jiu-jitsu, så hadde vi kjempemange toppresultater i VM og World Games, og virkelig øverste nivå. Og så er det litt sånn morsomt med jiu-jitsu, fordi innbakt i det, så har vi jo Brazilian Jiu-Jitsu. Ja. Men Brazilian Jiu-Jitsu har også en privat organisasjon som ikke er en del av idrettsfamilien. Nei. Så nå er vi faktisk i en prosess hvor vi prøver å rekruttere fra det store Brazilian-miljøet vi faktisk har i Norge, inn i den offisielle varianten, da. Ja. Og i fjor så var det første gang vi hadde med noen Brazilian Jiu-Jitsu-utøvere i et offisielt EM, og da tok de jo faktisk bronse i EM. Ja. Så der er det jo, viser vi at vi har utøvere som er av topp internasjonalt nivå. Hva er fordelen med å gå inn i Kampsportforbundet? Er det da midler, eller er det tid? Ja, det er jo at du har tilgang på støttet toppidrett, blant annet, og stevner som blir på en måte dekket av et fellesskap. Og Norgedrakta. Ja, selvfølgelig. Ja. Veldig viktig. Og ja, mye, mye ting som egentlig er bra for dem, men sånn det er med Brazilian Jiu-Jitsu, så er det ikke noe hemmelighet at den internasjonale forbundet, hvis jeg skal kalle det, eller organisasjonen, den private, den har jo et kjempehøyt toppnivå med pengepremier og alt dette. Så da går det jo på en måte bort fra en privat stor aktør til det litt mer trauste, kanskje, som noen forbinder med den organiserte idretten. Så det er jo litt sånn, vi prøver jo veldig hardt nå, i hvert fall få de inn og se hvordan det er å være med i de offisielle konkurransene. Og fikk veldig god tilbakemelding fra de som var med i fjor, da, for Norge. Og de var veldig klare for å promotere dette til sine miljøer igjen. Så, og sånn det er nå, siden disse er vant til å konkurrere privat, så er jo ikke klubbene deres med i idrettsforbundet heller, ikke sant? Dette er jo private treningssenteret. Ja. Så det starter jo litt der med at vi må få de
organisert inn i idretten også. Ja, spennende, spennende. Ja. Og det var, så da har vi jiu-jitsu, kendo, der den er ganske liten, og der har vi på en måte ikke hatt noen toppresultater i verden heller, så de får lov til å leve litt sitt eget liv under min radar hos oss. De deltar på scenen, men det gjør de litt sånn på eget initiativ stort sett. Annet enn at de selvfølgelig har underlagt antidopingbestemmelser og alt det der som må til. Og da er vel den siste idretten, det er thai-boksing. Ja. Nyvinningen til Kampsportforbundet. Ja. Den kom inn hos oss rett før korona. Mm. Vi er medlem av Internasjonale Muay Thai-forbundet. Også i thai-boksing så er det jo private organisasjoner og proff-organisasjoner og alt dette. For det er jo en ganske så brutal sport. Mener noen, ja. Ja, det er jo the art of eight limb, som de kaller det. At du har lyst til å love med litt albuer og knær og, ja, og sånn. Ja. Så du skal være ganske tøff for å drive med thai-boksing. Ja. Og en av på en måte de største seierne jeg føler jeg har fått være med på i Kampsportforbundet før jeg gikk inn i denne rollen, var jo da thai-boksing fikk sånn midlertidig godkjenning til å gå fullkontaktkamper i Norge. Yes. Så det, nå har de hatt 3 NM, tror jeg, med fullkontakt. Ellers er det 3. NM i år. Så de får, de må søke fra gang til gang da, for hvert stevne. De må ha hjelm og sånn, det er ikke fullt sånn. Jo, nei, det trenger de ikke heller, faktisk. Så thai-boksing har fått lov til det med boksing der? Nei, de går også uten hjelm i boksing. Ja, ok. Og det er jo, det er så mye spennende vi kan snakke om, men akkurat det med hjelm og handsker og alt dette. Nå har vi også MMA som kom inn samtidig som thai-boksing. Mm. De har jo ikke fått godkjent fullkontaktregelverk ennå. Grunnen til at thai-boksing fikk en liksom fast track er jo nettopp fordi at de har et internasjonalt forbund som er IOC-godkjent. Mm. Og når du har det, så står det litt sterkere. Ja. MMA står jo der nå at de har ikke et amatørforbund internasjonalt som har noen godkjenning. Så per dags dato så står det som 2 private organisasjoner, Gamma og IMAF, er de 2 største, som på en måte kjemper om å bli internasjonalt godkjent. Og når de først blir det, altså dette amatør-MMA, ikke proff med UFC og alt det der vi ser, men amatør-organisasjoner, når de blir det, så er jo veien for de også litt kortere til å få noen godkjenninger, da. Ja, så man ser for seg det en form for utvidelse av dette forbundet her på sikt, da, med nye kampsportgrener. Ja, så MMA er inne hos oss allerede, men de har ikke fullkontakt enda, og det er jo på en måte, MMA er jo fullkontakt. Ja. Men det jobbes veldig, veldig hardt politisk for at MMA... Amatør-MMA. Det er veldig viktig å si, for jeg vet det er mange proffer som vil gå proffkamper i Norge. Men jeg tror ikke de får til det før vi har fått et amatørregelverk og hatt noen amatørstevner i Norge først. Da. Ja, vi pleier vel, og vi er vel ikke første land ut av det som regel. Men thai-boksing, de har godkjent fullkontaktstevner, vinner på knockout og alt det som skal til i Norge. Selvfølgelig kjempebra oppfølging med legesystem, det er jo det du må ha for å få godkjenning i knockout-nemnda, med rapportering og leger som sjekker at alt går bra. Ufattelig morsomt navn, knockout-nemnda. Ja, godkjenningsnemnda for knockout, så er det vel det heter. Ja, ja, men det er jo likevel, det er jo helt en vild titel. Ja, der sitter advokater og fullkontakt utøvere fra forskjellige idretter og sånt, som avgjør da, om det er en idrett som er bra nok. Da får nok at. Så thai-boksing er jo den, og MMA for så vidt, nå tar jeg thai-boksing, altså, jeg har de som et offisielt landslag hos meg. De er jo den morsomme situasjonen at frem til for 5 år siden da, før de kom inn til oss, så var jo det private treningssenteret og klubber som drev på en måte privat. Men for at dette skal gå rundt uten liksom å få penger fra idretten, så må du jo drive en ganske bra business, da. Det er jo dyrt å leie lokaler. Det er ikke sånn at kampsport får noe kommunale anlegg kastet etter seg, på en måte. Så disse senterne har jo hatt ganske proff oppbygging som treningssenter ellers, på lik linje med Sats. Og trenerne der har jo ofte vært fulltidsansatte. I motsetning til hva vi er vant til i idretten, hvor du er liksom... ofte frivillig bare til og med. Ja. Så når Muay Thai har kommet til nå, da, så ser jo jeg at i motsetning til de andre mer tradisjonelle idrettene vi har hos oss, så har vi veldig mange trenere med
ekstremt stor kompetanse på trening, den daglige treningen, fordi de har gjort det på heltid i flere tiår. Og ikke minst, de må få utøvere klare til å gå igjen, som du kaller det, brutal ring. Du kan ikke, det ingen som sender, det veldig trygg på, veldig fint at de klubbene vi har organisert i Norges Sportforbund nå, det Muay Thai-klubber som tar på en måte helse og alt dette veldig seriøst. Og de ikke interessert i å sende en utøver inn i en ring hvor de tror at den utøveren får juling, på en måte. Nei, det skal være en jevnt match, ja. Så de ganske bra, liksom, de flinke til å forberede utøverne sine på den oppgaven som ligger foran dem. Ja. Og litt sånn brutalt sagt, da, så dette trenere som trener utøvere så hardt at de på en måte ikke får juling i en ring. Nei, ja, ikke sant. Så det ikke den der, nå skal jeg trene hardt for å ikke dumme ut og få en dårlig tid rundt den løpebanen. Nei. Det her det sånn, her skal jeg trene for å på en måte ikke dø, for å si det. Ja, de har sparret et par ganger før. Og det gjør jo at du får en sånn empirisk kompetanse da, på trening, hvordan du legger opp et løp til konkurranser, periodisering, kosthold, og all den kompetansen har de fått helt utenfor idretten. Og så kommer de på en måte inn til et forbund nå som hvor de vant til å gjøre det på en egentlig ganske bra måte allerede. Og så det litt sånn bremser når de kommer til oss, fordi da må vi liksom lære dem å kjenne litt. Og jeg har jo i hvert fall sett at den kompetansen de sitter inne med jo kjempestor, og bare noe vi kan dra masse nytte av fremover. Utrolig spennende. Ja, og over, vi har jo hatt litt sånn fellessamlinger med idretten vår og sånn. Og vi fikk jo nesten, dette har jo ikke vært noe vi har utviklet, vi fikk jo gratis inn all den kompetansen, som førte til at det første EM og VM vi deltok i thai-boksing som Norges Kampsportforbund med offisiell landslag, så tok vi EM-sølv og en VM-bronse med Oliver Hansen fra Kongsberg. Yes. Bare rett inn. Der fikk vi medaljer med en gang. Rett på Olympiatoppstipend, alt mulig, ikke sant? Som var en sånn pangstart for thai-boksing som organisert idrett i Norge. Og han har vært en kjempebra rollemodell i tillegg. Men det har også vist liksom, hvor mye kompetanse som finnes i dette miljøet hos oss, da. Og Oliver, siden han ble Olympiatoppstipendutøver, så hadde vi bare et annet lag med Olympiatoppstipendutøver, og det jo taekwondo. Så litt sånn fysiske tester og sånn har jo han måttet gjøre med de. Og det har vært veldig gøy å se, liksom, for de trener jo på en litt forskjellig måte. Nå har vi jo snakket om at de litt mer sånn fektere og taktiske, mens han kanskje litt mer i krigen når han i ringen. Men det har vært veldig gøy å se liksom hvordan de har liksom, ok, her har vi en som virkelig har dratt på med trening opp igjennom. De ser livsfarlig ut av det. Nei, det tror jeg ikke du hadde sagt om du så av Oliver, faktisk. Nei, jeg kan godt hende. De har sett på film, ja. De ser gjerne ut. Det er jo faktisk sånn at min erfaring med de beste fighterne, om de proffe eller hva, spesielt de som fra Skandinavia, da, da føler jeg at de som litt sånn bulldozer og sånn, på en måte ikke smarte nok til å vinne igjen på toppnivå. Nei, okay. Du kan være en bulldozer og få en flakse knockout et eller annet sted en eller annen gang, men på det øverste nivå så må du være så smart taktisk, og du må se ringen på en sånn måte at det holder ikke å være... Ja. Du må... Ja, nå har du mange fine bilder, men du må være litt Martin Ødegaard som ser ringen, da. Og det klarer ikke de som på en måte bare kjører på. Nei, det spennende. Dette jo dritt kult. Jeg sitter igjen med et lite spørsmål. Det egentlig bare en kuriositet, og det sånn... Jeg snakket om at for eksempel kickboxing og boksing utenfor dette kampsportforbundet, og bare sånn veldig enkelt, hvorfor det? Altså, ja. Som sagt, i starten så var jo vi originalt mer sånn orientalske idretter. Bokseforbundet har vel eksistert i, vi jo 50 år nå. Tipper Bokseforbundet har eksistert i 50 år lenger enn det. Ja, den vil ikke hete kampsport, den vil hete... Ja, så de har på en måte vært organisert som eget alltid.
Så vi har vært mer de som har fått inn de nye kampidrettene siden 70-tallet. Ja. Mens de forbund som eksisterte før det, som judo, boksing, bryting og så videre, de har på en måte fått være for seg, og så har vi blitt sånn oppsamlingshit. Så det har ikke vært snakk om noen sånn fusjonering på et eller annet stadie? Og... Ikke som jeg vet om, men det er jo ikke noe hemmelighet at idrettsforbundet helst vil ha så få særforbund som mulig, så vidt jeg har forstått deres... Det er jo kampsport, tenker jeg. Så, men det er en morsom tilnærming uansett, da. Ja. Men jeg håper å si, er det herrelag, kvinnelag, er det noen som utmerker seg? Nei, vi har jo... Vi har ikke noe sånn at vi skiller på dem. De er jo felles, om du er på landslaget i jiu-jitsu, så er du på landslaget i jiu-jitsu. Eller taekwondo er taekwondo. Jo, men det er jo kvinner som går mot kvinner. Ja, selvfølgelig. Så er det noen av disse kvinnene på de forskjellige landene som liksom gjør det bra? Ja. Taekwondo da, tar vi først og fremst. Ja. De har jo... I fjor tok vi en VM-medalje for første gang på 13 år, tror jeg. 14. Ja. Med Mari Romenseth Nilsen, heter hun. Ja. Og det er en litt viktig ting jeg ikke har tatt med nå, det er at taekwondo-laget vårt, siden det er olympisk, det er de eneste... landslagsutøverne i Norge faktisk som er heltidsutøvere i kampsport bortsett fra de som er proffe i UFC og det her da så taekwondo-laget vårt er de eneste heltidskampsportutøverne som finnes i Norge som er støttet av sitt forbund bryting for eksempel, de har en pott for å være på landslaget, mens vi faktisk har dere lønner deltakerne stipend så hun var en del av det da og så har vi hatt en liten sånn prosess hvor vi har måttet ta litt sånn økonomiske prioriteringer rundt det laget og da fant vi ut at i fjor at det å fly inn sparringspartnere som man trenger i en kampidrett begynte å bli ganske dyrt å få de til Norge. Så man tok en avgjørelse på å sende laget til Mallorca, hvor på en måte veldig mange utøver fra hele verden kommer hele tiden. Heldigvis så er jo våre landslagstrenere fra Mallorca, så da flyttet egentlig bare de fulltidsutøverne våre til dem, og trener der nå med de beste i verden der, uten at vi må fly en folk til oss. Da kommer bare hele verden til dem i stedet. Rett og slett flytta landslaget ut av landet. Ja, på de fulltidsutøverne. Ja. Også for blant annet Mari og noen andre, så var det en løsning som på en måte ikke fungerte helt for de. Stort steg å bare flytte til et annet land, som du sier. Så mens vi snakker her nå, så er jo jeg i en prosess hvor vi prøver å finne måter å tilrettelegge for alle, og også bygge en struktur på taekwondo-landslaget som skal være bærekraftig mange år fremover. Fordi de siste årene så har vi hatt en utøver, Richard Ordemann spesielt, som var i OL i Tokyo, femteplass der, har medaljer i EM og European Games og sånn, hvor satsingen har blitt veldig fokusert rundt han og de andre fulltidsutøverne, men så har vi kanskje ikke gjort en god nok jobb for de som kommer under. Så nå driver vi og bygger litt strukturer for å få et rammeverk liksom fra nesten barnsbena, fra du er liksom kadett juniorutøver og hele veien opp til du kan bli fulltidsutøver. Og det er jo med tanke på disse fremtidige ordene jeg snakket om. Rekrutteringssystem på dette. Skjønner. Så der vi er nå, så er det jo sånn at vi har 4 utøvere på heltidskontrakt på Mallorca. Det er 3 gutter og 1 jente. Og så har vi Mari, som sagt, her hjemme. Og så har det på en måte alltid vært sånn at det er jo ikke flust med taekwondo-utøvere som velger å satse alt på, holdt på å si, ikke kjempebra økonomiske vilkår på en idrett hvor du vet at nåløyet for å komme seg til OL blant annet er supertrangt. Så det har jo ikke vært den enkleste jobben å rekruttere fulltidsutøvere heller, selv om det høres kanskje lukrativt ut. Jeg hørte sint ut her et liten sekund, men bare begynn med taekwondo, kom deg til Mallorca og...
hos deg der. Det er i hvert fall et særdeles ordentlig bachelorliv da, til å begynne med. Ja, det det man skulle tro, og så innser man at den treningen som må legges ned der og sånn, jo kanskje ikke så glamorøs som man skulle ønske. Vi kjøper jo ikke business class til noen når de skal rundt og reise på søvner eller så. De har jo 8 timers transfer på flyplasser rundt omkring, og de lever liksom ikke et kjempe luksuriøst liv, men de lever for en drøm da, om å komme seg til et OL. Helt om natta, helt om dagen. Ja. Ja, nei, så de av økonomiske hensyn rett og slett, så flyttet vi det til Mallorca nå, frem til OL. Og så får vi se om vi får noen dit. Og det liksom fra i fjor sommer da, til de flyttet, så har det på en måte vært en sånn, nå går vi all in på å ha de der, for å se om vi får noen til OL. For det nålet er ekstremt trangt. Ja. Men jeg håper å si de 5 greiene som man da har nå, meg såkalt godkjente greiene da, innenfor Kampsportforbundet. Merker man noe oppgang, nedgang? Er det noe nytt på den fronten der? Ja, og så på tar de 2 minste ut, så Kendo, de har hatt ganske Kendo er ganske stabil, men Wushu er ganske på vei nedover. Jeg har vært det i det siste. Jiu-jitsu, de har vært litt skal jeg si, i dvale. De har ikke hatt Norgesmesterskap siden 2018, men de har mange utøvere. Så nå jobber vi jo veldig hardt for at vi skal få en bra stevnekalender for de, sånn at vi får bygget et rekrutteringsgrunnlag i nasjonale stevner. Taekwondo opplever jeg at siden korona, de hadde en skikkelig blow i korona, og så nå etterpå nå så ser vi at de har ganske stor vekst i nasjonal stevnedeltagelse. Og så internasjonalt så er det på det jevne fortsatt. Liksom. Det er de få, om de er på fulltidslag eller om de satser med klubb, så krever det så mye av deg da. Når alle du møter trener 2 ganger om dagen, 6 dager i uken, så kan ikke du stille en ring mot de og ikke gjøre det selv. Og da er det en litt sånn naturlig seleksjon på hvor mange du egentlig har igjen av de 6-7000 taekwondo-utøverne vi har i Norge, men det blir jo ikke så veldig mange igjen når du ser. Men man er såpass akkurat mange, 6-7000. Men merker man, er det konkurranse fra de nye sportene som MMA og sånt, merker man det? Ja, nå har vi jo thai-boksing inne da, og de der er jo det største potensialet vårt med tanke på medlemsmasse, for der vet vi at jeg tror sist telling så er det 700 med i Kampsportforbundet nå. Men vi vet jo at det er veldig mange flere thai-bokser i Norge. De er bare ikke organisert i idretten enda. Og så er det jo sånn at når det er et sånn, skal vi si, fleridrettsforbund da, som vi er, med en du bikker 1500 medlemmer, så får du det man kaller en egen seksjon, hvor du har litt mer egenrådighet over egen idrett. Så thai-boksing har jo veldig stor egeninteresse av å komme seg opp på 1500 utøvere, da. For da har de plutselig en egen Muay Thai-seksjon i Kampsportforbundet, hvor de får litt egen økonomi og kan, ja. Men da var det 6-7000 på taekwondo, så var det da en 700 på thai-boksing. Hvor mange er det på cirka de andre da, sånn fordelt? Altså hele forbundet? Nei, hvis man tar andre, Wushu og Kendo og Jiu-Jitsu er jo egen seksjon, så de må være over 1500. Wushu og Kendo, jeg tror Kendo er sånn 100 og Wushu 300-400. Så de er ganske små. Og Kampsportforbundet som helhet, da med alle idretter, om de har en internasjonalt stempel eller ikke, er jo nå 33 000 medlemmer, cirka. Så det er jo det er det jeg var litt inne på i sted, at det er jo et stort mindretall i forbundet som driver med de internasjonalt organiserte idrettene. Og da må vi jo selvfølgelig også tilpasse oss de demokratiske reglene vi har i et forbund, og også gi gode tilbud til de som ikke har den IOC-logoen på sitt forbund. Hvor proaktivt jobber forbundet mot disse forskjellige grenene, altså bortsett fra det å organisere landslagene, men hva gjør man egentlig, litt sånn, snakker om rekrutteringsplaner, men
noen av idrettene slår meg jo som litt sårbare der de er i dag, i hvert fall sånn i Norge, med tenke på kendo og wushu eller kung fu da. Ja. Og det er klart, hva gjør man med det? Jeg tenker jo... Det er jo det som er litt vanskelig, så man prøver å gjøre noe som forbund med å liksom ha kommunikasjonsstrategier og favne bredt, men da blir det jo litt sånn at når det er 20 idretter, så får jo ikke hver idrett like mye synlighet, selvfølgelig. Og mye av ansvaret her faller jo på de enkelte klubbene, da. Hvor gode de er på markedsføring. Ja. Og der har vi jo på en måte tilbudt støtte tilpasset deres markeder. Og så er det jo litt sånn spesielt med karate, da. De har jo, på, så vidt jeg har forstått, når jeg har snakket med veldig mange, at de har jo ikke vært vant til å markedsføre idretten sin i det hele tatt. Det har bare vært sånn jungeltelegrafen, og så er de som har vært der som regel vært så fornøyde at når de får barn etter hvert, så sender de barna, og så har man på en måte aldri trengt en markedsføringsstrategi før kanskje nå de siste årene, hvor du ser at... Når de andre idrettene har skjønt seg på annonsering og sosiale medier og sånn, så mister man kanskje flere dit enn det man gjorde tidligere, da. Så der har vi en stor jobb å gjøre. Jeg har jo akkurat sluttet som kommunikasjonskonsulent, så det er jo på en måte min arvtager som skal inn hos oss nå, som får en liten jobb der. Ja. Og den viktigste delen her tror jeg blir å klare på en eller annen måte i et så stort forbund som jeg er, og synliggjøre enkeltidrettene da, som tross alt er ganske forskjellige. Fordi ja, kampsport kan man jo si, men det betyr jo alt fra et MMA-bur til noen som går i flotte pyjamaser, så det er jo veldig stort spekter som favner veldig bredt da, om hvilke interesser du har i utgangspunktet, så sånn sett er jo et forbund som egentlig passer for alle, fordi at du finner en aktivitet nesten uansett hva du liker, men samtidig blir det også vanskelig å sette den der dette er identiteten vår felles. Økonomi da, altså hva er budsjettet til Kampsportforbundet sånn anno 2024? Ja, det er veldig, nå vil jeg bare slå hull på en ting før jeg begynner med det. Ja. Det er jo, vi har jo 33 000 medlemmer som, eller i forskjellige idrettslag. Ja. Som, vi har vel 470 medlemsidrettslag i ja, okay. Kampsportforbundet. Ganske stort forbund i norsk sammenheng. Jeg tror det er 9. største. Ja, det er ganske bra. Ja. Og det er greit å nevne også, for det er sånn... Det folk ikke tenker på, ja. Altså det er jo medlemskaren da, ikke sant? Ja, og jeg har litt sånn jobb på siden nå, og jeg har noen sånne turnéer rundt på skoler. Mm. Og det er jo veldig få skoler man drar på, hvor ikke ganske mange har gått på en eller annen kampsport også. Så jeg føler sånn utbredelsen vår og hvor kjent aktiviteten vår er ganske bra faktisk. Ja. Men det mange tror da, dette gjelder alle norske særidrettsforbund, det er jo at våre 33 000 medlemmer, deres på en måte, hva kalles det, kontingent til forbundet, er på en måte det som drifter alt, det er jo det noen tror. Ja. Så når de går til kontoret vårt på Ullevål og ser at det ser ganske fint ut, så tror de at det er liksom de pengene vi har betalt inn, det går jo til alt dere gjør med lønn og alt mulig. Men så får jo vi inn 100 kroner av de 33 000. Mm. Og det klarer du ikke å drive et forbund for 33 000 medlemmer på. Nei. Det er jo bare en sånn minimumsgreie som går tilbake til idrettene. Ja. Så det som har vært viktig for meg å si når jeg har gått inn som sportssjef nå, er å forklare utøverne og trenerne våre hvor pengene våre egentlig kommer fra. Mm. Og det er jo gjennom tilskudd fra idrettsforbundet, via Kulturdepartementet og så Idrettsforbundet. Mm. Og der blir vi jo målt på en del ting. Mm. Har vi mange som tar trenerutdanning? Mm. Har vi godt paratilbud? Satser vi på integrering og mangfold? Og så, det er mange sånne ting man som forbund i norsk idrett blir målt på. Hvor mange utøvere, aktive medlemmer har man under 19 år, og masse sånne parametre. Og disse parametrene avgjør hvor mye penger man får fra
idrettens felles pott. Ja, ja. Og det er jo det vi lever av ja. Som forbund. Og det varierer jo etter hvordan vi leverer på disse parametrene fra år til år. Og det er på en måte nesten alt vi har på en måte. Det er jo fra... Så den lille delen vi får fra medlemsinntekter, ja. Det eneste det hjelper for, det er at vi har 33 000 medlemmer og får jo en støtte per medlem. Ja, det kan jeg kalle et lite fundament i bunnen, ja. Men, ja. Men sponsorater og sånne type ting, er det... Der er vi jo inne i et prosjekt sammen med 10 andre idretter. Ja. Sånn der all sponsorinntekt vi får inn, det går bare rett inn i toppidretten. Det er ja, ja. Ikke noen vei innom noe annet. Det skal bare gå rett til landslag. Ja. Og det er jo den synligheten de kjøper gjerne også. Ja. Og så har vi i likhet med 10 andre særforbund, da, som er sommerolympiske idretter, funnet at det er jo ikke så lett å få sponsorer når du er en liten idrett lenger. Ja. Så vi har gått sammen i et prosjekt som heter Summit 2024 ja. Med Olympiatoppen. Stemmer. Og det har vært litt sånn frustrerende å jobbe hos oss og se at vi har hatt masse sponsormøter, masse markedsføringstiltak for å hanke inn sponsorer og se at det er ikke så lett. Og så var det litt sånn lettelse å se at det er 10 andre som sliter akkurat det samme. Som på en måte vi også føler er litt mer folkekjære idretter også. Ja. Og nå står vi liksom sammen 10 idretter for å fronte at det finnes mange norske utøvere som leverer på høyt nivå og som fortjener mer sponsing. Ja. Og i det prosjektet har vi fått inn Veritas og Kongsberg Gruppen, Sparebankstiftelsen, sånne store aktører da, som har bidratt ganske mange millioner til våre landslag, blant annet hos oss. Og det er jo gode nøyter. Og ja. Det du forteller der er jo litt den forståelsen vi har hatt i Sportsplatå, at kan det giverviljen da, eller sponsorinteressen, i hvert fall i to siste årene har avtatt egentlig over hele linja. Ikke bare særforbundet, men det har jo da kanskje slått hardest utover de sportene som kanskje ikke er like kjent da, eller det blir feil ord å bruke, men folkesportene da, hvis man skal kalle det. Altså det er jo fotball og ski og alpint, sånne type ting har liksom stort sett alltid klart seg, men selv de også har jo merket det med trappelig nedgang i sponsorinntekter. Ja. Det handler rett og slett om at det er hardere kår for bedrifter. Og så skjønner jeg jo, de fleste som sponsorer, de gjør det jo for synlighet. Og vi kan på en måte ikke skryte på oss at vi er så synlige. Nei. Så jeg skjønner jo sponsorene selv. De som har valgt å sponse oss før, gjør det jo bare for å være snille. For å vise... For veldig de fleste sponsorene vi har hatt har jo sponset oss på et verdigrunnlag. At de liker den østlige verdisett med respekt og samhold og alt dette som hører med kampsportene. Noe som bedriften deres har liksom ville identifisere seg med og ville dra kampsporten inn og ha litt sånn tverrfaglig samarbeid da, egentlig. Så det er på en måte det vi har kunnet selge. Vi har ikke kunnet selge inn den her syns logoen din, nei, på en måte. Nei, ikke sant. Og det er jo vi som sliter mest nå, føler jeg da. Det er jo vi som ikke kan selge inn den logoen på skjermen hele tiden. Nei, jobbes det da mot noen TV-avtaler eller en eller annen avtale? Ja, vi har A-media, Direktesport, sender alle Norgesmesterskapene året. Ja. Det er ikke noe hemmelighet at de var veldig interessert i det, først og fremst på grunn av thai-boksing. For de ser at det er et kjempestort marked i Norge, når de har kjøpt rettigheter til thai- og MMA-stevner i utlandet også. Hvor de ser at det her er ganske mange i Norge som vil se. Det er fordi at de ønsker å slå knockout på konkurrentene. Ja, ikke sant? Jeg har alltid sånne tørren. Ja. Nei, så de har kjøpt rettighetene til alle våre Norges mesterskap, og de har gitt tilbakemelding på at det er forholdsvis populært, spesielt da thai-boksing, når det er full kontakt i Norge og så videre. Så den synligheten får man. Men den største synligheten vi kan få er jo når noen kvalifiserer seg til OL og er i OL. Og da er det jo disse markedsreglene da, hvor vi ikke kan vise noen logoer, for da er det jo på en måte IOC som bestemmer
hva som kan frontes, og det er egentlig bare disse fem olympiske ringene som kan synes noe sted. Ja. Så det litt sånn, da selger du inn en synlighet som man egentlig ikke kan få uansett, så det en veldig vanskelig balanse akkurat der. Ja. Og så det jo veldig gledelig at vi de senere årene har fått veldig mange store idrettsprofiler i det som ikke har vært så profilert i idrett i Norge, men som har vært ekstremt store internasjonalt. Så nå blir det enda tøffere for oss når plutselig Viktor Hovland og Kasper Ruud og sånn plutselig i verdenstoppen i to. Ja, ja, ja. Da har du på en måte et sånn, en ekstra konkurranse vi egentlig ikke hadde før heller. Så da skjønner jeg jo liksom prioriteringene de har. Vi vet jo, det er jo ikke noe hemmelig de børstallene til Viaplay om dagen, så man ser jo at det ikke er så lett å og nå ut til folk med idretter legger, og da... Nei, og det er ikke... Tiden har endret seg. Ja. Jeg tror hvertfall sånn bedriftsmessig og sånn rent økonomisk, så tror jeg det en hardere tid for veldig mange. Mm. Og det går jo hardest ut over de som allerede har litt mindre. Mm. Så, og lever fra, ja, fra hånd til munn, da. Ja, men derfor er vi kjempefornøyd med det Summit-prosjektet vi faktisk har fått være en del av, da. Ja. Litt sånn for det fellesskapet, hvor flere sitter litt i samme båt, men også at du har fått sånne giganter da, i norsk næringsliv som faktisk har gått inn og tatt litt tak. Ja, og det er jo, det må man jo bare prise seg lykkelig for, at det faktisk eksisterer noen der med en beslutningskraft som ser at det ikke er greit. Snillhet da, er en dyd. Mm. Så nei, det er bare å prise seg lykkelig for det, som sagt. Men hvis man da... skal se for seg, kall det Kampsportforbundet, hvor man står i dag, men hva om de neste fem årene, hva håper man på, hva jobber man for, hva tror man? Ja, altså nå driver vi, vi har et forbundsting til sommeren, så nå driver man faktisk og skal lage langtidsplaner for neste perioden nå. Ja. Så det er jo på, jeg har jo litt innvirkning på det, litt innspill, men vi har jo et styre og idrettspolitikere som skal ha det overordnede ansvaret for det. Mm. Litt kjedelig svar, men når det kommer til det sportslige da, som jeg sitter med, så har vi jo, OL-sykluser som jeg jobber etter. Mm. Så mitt mål kommer jo alltid til å være at hvert fjerde år så skal vi ha med taekwondo-utøvere i OL. Mm. Det har bare skjedd en gang før at vi ikke hatt det. Det var i London 2012. Alle andre OL med taekwondo har hatt norsk deltakelse. Vi er et av ekstremt få land som har klart det. Mm. Da går det på kvalifiseringer. Mm. Mm. Så, skal jeg ta den runden hvordan man kommer seg til OL? Ja, gjør gjerne det. Bryting og taekwondo tror jeg kanskje er to av de idrettene som, og boxing, altså egentlig kampidrettene da, er kanskje de vanskeligste idrettene å komme seg til et OL i det hele tatt. Vi pleier jo å si litt sånn spøkfullt at det er jo vanskeligere å komme seg til OL enn å ta en medalje når du først er der, for det nålet er så ekstremt trangt. I taekwondo sitt tilfelle så har du i EM og VM har du 8 vektklasser per kjønn. Det blir, går ned til 4 per kjønn i OL, så da blir 2 og 2 vektklasser egentlig slått sammen der, så da blir det allerede trangt å vende der. Og på slutten av året før OL, det vil si 31. desember 2023, da har vi en verdensranking. Alle som er topp 5 på verdensrankingen er direkte kvalifisert til OL. Ja. Det er 16 plasser i hver vektklasse, så da har vi 11 plasser igjen i hver klasse. Da er det kontinentale kvalifiseringsstevner, det vil si Europa-kvalifisering, Asia-kvalifisering. Europa, vi har 2 plasser. Det vil si at i dette Europa-kvalifiseringsstevnet så stiller det ganske mange utover hver klasse. Du må komme til finalen i det for å komme deg til OL. Ja. Så der står vi nå. Ja. Vi har Rikard Ordemann, var på 6. plass på verdensrankingen i desember. Ja. Akkurat en plass utenfor. Ja. Det betyr at han er førstesidet i Europa-kvalifiseringen som er nå i mars. Mm. Så burde jeg selvfølgelig ha muligheter da. Mm. Men det er der vi står da, med at man står der og har en dag hvor alt avgjøres om du kommer deg til OL eller ikke. Ja, du kan ikke ha en off-dag da. Nei. Så
ekstremt nervepirrende dag for Bagge selvfølgelig, for den avgjør jo veldig mye. Og ja, jeg tror ikke jeg vet om noen annen idrett hvor du faktisk må komme til finalen i ett enkelt stevne for å faktisk komme deg inn til OL. Den er, Så det er kjempe, kjempehardt. Og den mentale prøvelsen de utøverne og trenerne og alle skal gjennom, det er jo liksom... har så mye respekt for det, at de som stiller opp for det, og så er det på en måte min jobb å tilrettelegge for at de skal ha det så bra som mulig da, på veien dit. Ja. Var det sånn, igjen en sånn kuriositet, ja. Åpenbart så gjør Norge det bra da, i taekwondo, ja. Men er det et annet europeisk land som utmerker seg også, eller? Ja, altså... Nå er det jo litt sånn på nedtur igjen da, men i forbindelse med London OL, så satset jo Storbritannia ekstremt stort på alle de 28 idrettene. Mm. Da var det vel Sky eller Ineos, eller hva. Ja, ja. De satset jo masse. Så taekwondo-landslaget deres fikk jo et treningssenter til 45 millioner i Manchester. Jeg tror det er rett og slett jeg hadde stadium der. Ja. Som de trener på, og har samme... Så dems Olympiatoppen ble jo litt sånn Sky-team, ja. Som på en måte kjørte en sånn privat variant med sykkel, og ja. Kom, altså alle idrettene var innom det idrettsfysiologiske apparatet der da. Så taekwondo-laget der høstet jo kjempe, det var et ekstremt bra prosjekt for de, hvor de har ekstremt mange gode utøvere, som lever godt av taekwondo, både som influenser og som utøvere. Ja. Det er et litt annet marked der, ja. Ja, absolutt. Og spesielt når du blir olympisk mester da, i et så stort land, så får du det ganske greit. Ja. Så de har vært på kjempeopptur. Og så har det også litt sånn i likhet med oss kanskje, at de har satset ekstremt mye på de største stjernene sine, og nå er det en litt sånn generasjonsskifte hvor de kanskje ikke helt vet hvor neste gjeng utøvere kommer fra. Da. Ja, ikke sant. Og et veldig morsomt prosjekt som Storbritannia hadde, det var jo noe som het Fighting Chance, ja. Hvor de bare inviterte til åpen treningslær i taekwondo for alle kampsportutøvere. Ja. De sa, det er en kampsport som er i OL, vi bryr oss ikke om du har trent taekwondo siden du var 10 år, eller kickboxing siden du var 10 år. Her er det en OL-billett hvis du klarer å komme deg på vårt taekwondo-landslag. Ja. Tilpass deg de reglene som er. Hvis du er best, så skal ikke vi stoppe deg på båtet. Så det var en sånn type idol-audition som de kjørte rundt omkring. Og så tror jeg faktisk at tre av VM-medaljørene og OL-medaljørene de har hatt kommer fra andre kampidretter enn taekwondo der borte. Så det var et ganske kult prosjekt de klarte å innføre. Da. Ja. Og sånn er det i Kina. Ja. Det er ikke noe hemmelighet at du trenger litt rekkevidde i taekwondo. De sparker mye og lange ben holder, så de har jo hentet inn basket- og volleyballspillere igjen. For der er det jo høyere. Ja. Så det er det som er litt morsomt med å være så fersk olympisk idrett, at det er litt sånn, noen land tør å være litt eksperimentelle, da. Og så ser man at det funker eller ikke funker, og det som funker kopierer jo selvfølgelig de andre, mens ja, det som ikke funker blir lagt i skuffen. Men hvor er man om 5 år da? Ja. Jeg er i Norge. Og... Men, hvis jeg tar litt utenfor landslaget først, ja. Så vil jeg personlig da, dette er jo jeg tror jo at jeg har med et helt forbund på det, men for meg personlig så hadde det vært veldig viktig at vi får denne fullkontakt til MMA. Ja. Løst så fort som mulig. Knockout-nemnda må på banen. Ja, jeg tror ikke det er de faktisk. Jeg tror vi må være litt høyere opp i myndighetene for å få det til. Ja. Knockout-nemnda tolker bare loven. Ja. Og jeg tror sånn de tolker loven, så er det ikke mulig med den loven sånn den er nå. Ja. Og da må det noen lovendringer til, da, forskriftsendringer. Ja. Så da må du litt høyere opp enn det nemnda kan gjøre. Men det virker fullt mulig ut fra det lille jeg har hørt. Men er det noe kampsportforbundet aktivt jobber mot? Ja, absolutt. Ja. Ja, ja. Ikke mot, men jeg får eller hva man skal si. Ja. Jobber mot. Ja, vi jobber det målet som man har, og så vet man at byråkratiet i Norge tar lang tid.
Spesielt i vanskelige saker som dette. Men er det en vanskelig sak? Er ikke det spørsmålet om vil vi ha det eller ikke, ikke ha det? Ja, men hvis du går inn på Stortinget da, og spør, hvor, da tror jeg man finner ganske mange lumpne folk til dette. Eksempelvis, det var noe sånn klage til kringkastingsrådet på et MMA-innslag i lørdagsrevyen. Ja, ok. Og da så jeg hun Trude Drevland, er det ikke det heter? Hun gamle ordføreren i Bergen. Ja, det kan jeg si. Høyre politiker. Hun var jo ganske sånn, det er jo helt hårreisende at de har vist MMA på norsk fjernsyn. Det var bare at hun trente frem til en kamp, det var ikke noen kamp eller noe. Så det finnes jo de holdningene der. Og de tror jeg det finnes ganske mange av, veldig sånn bastante. Vente på et generasjonsskifte. Ja, kanskje det. Og da er det jo tøft da, å være de politikerne eller de embedsfolka som tør å stå opp for noe de vet de kan bli ordentlig saget ned for. Ja, skjønner. Så derfor så tror jeg det tar litt lengre tid enn det jeg mener at det burde. Ja. Og med det sagt, for de som er litt sånn skeptiske til disse fullkontaktidrettene, om det er thaiboxing eller MMA, så vil jeg si at måten de trener på, måten de forbereder seg på, så er jeg ganske trygg på at det er ikke så farlig som man kanskje tror at det er. Liksom, det ser farlig ut fordi det kan være litt kutt og blod og sånn. Det er liksom, blod er på en måte ikke det farligste som kan skje, føler jeg. Så det er litt sånn vanskelig å forklare til folk som ikke har sett så mye kampsport, og så ser de noe blod, og så blir det veldig brutalt, og at noen får slå noe når de ligger på bakken, og liksom. Men hvis du ser litt mer vitenskapelig bak det, hvordan MMA stopper kampene med en gang, det er veldig tydelig at nå vinner en før den andre trenger å ligge livløs, mens, ikke for å kaste noen under bussen, men i boksing for eksempel, så kan du jo få ganske mange tellinger i løpet av en runde før en dommer stopper kampen, og da har jo hjernen fått ganske mange ristinger. Det får du jo ikke i MMA, fordi at du kan treffe hele kroppen, så det er ganske sånn jevnt fordelt. Ikke så mye treff til hodet, og hvis du får rett, så er som regel kampen over, og du slipper den gjentagende hodegreia. Så akkurat med de idrettene hvor du har lov å sparke og slå hele kroppen, i tillegg til at dommer er ganske mye hissigere enn det er i andre fullkontaktidrett, og må faktisk stoppe kampen tidlig, så føler jeg at de, der føler jeg meg liksom moralsk trygg på at de har et, de hører hjemme i den norske idretten også. Ja, så er det jo sånn at det er jo veldig mange andre idretter som er, har risiko ved seg også. Så det er på en måte definisjonen av risikoen som på en måte da må omgjøres, da tenker jeg, altså. Senest i dag så leste jeg en artikkel om Kilde som har et håp om å komme ut av rullestolen, ikke sant? Det er klart. Men det er jo den grunntanken om at du påfører noen andre skade for å vinne, da, som det er mange som sliter med. Ja. Og det, jeg skjønner det. Ja, samtidig da så er det jo kampsport. Ja. Ja. Som ligger litt i ordet der. Og folk må jo få lov på en måte til å velge litt selv. Hva de vil gjøre. Og som sagt, det er ikke så mange kjempealvorlige skader som kommer til å koste samfunnet masse skattekroner og sånt. Det er litt sånn småting som regel. Så ja, jeg synes ikke at det er så. Nei. Men ja, om 5 år så håper jeg at vi har norske amatør-MMA-stevner og norgesmester i MMA og så videre. Ja. Det hadde vært kjempekult. Og de tar selvfølgelig steget videre ut i verden til, hvis UFC fortsatt er det største, så er det der de ender opp, forhåpentligvis. Men da får du et sånn amatørløp da, i Norge, før du blir proff, som man ikke har nå. Nå kaster du deg egentlig bare rett ut i sånn semiproffstevner rundt omkring i Skandinavia og England, før du egentlig har fått gått noe ordentlig. Så for sikkerheten til utøveren og hvordan vi kan regulere den, så hadde det vært ekstremt mye bedre for alle at MMA får en amatørscene i Norge. Utover det, vi vil jo ha OL-medaljer, selvfølgelig. 2008 er siste gang. Det var Nina Solheim. Og det må vi jo få til igjen i taekwondo. Er det håp for det nå?
Ja, selvfølgelig. Ja. Rikard tapte jo bronsefinalen i forrige OL, så han var jo så nærme som det går an. Vi har som sagt en VM-medalje fra i fjor, så det er absolutt mulig. Og jeg hadde nok ikke hatt den jobben jeg har nå hvis jeg ikke hadde trodd at det var mulig heller. Ja. Det er på en måte det, disse 99% som jeg snakket om at ressurser legges inn, det er jo for at det skal skje, og legge til rette for at vi får disse enerne som står løpet hele veien. Fem år, vi har jo noen sånne andre ambisjoner da, om at vi skal jo bli større. Vi vil jo opp og bli en av de virkelig store idrettsforbundene i Norge. Og det, og en liksom bi-greie av det, betyr jo bare at vi har gjort kampsport større i Norge. Og som sagt, jeg føler at vi allerede begynner å nærme oss litt sånn folkesport. Det er jo veldig mange som kjenner noen eller har drevet med kampsport, så jeg føler ikke at vi er så spesielle som kampsport var da jeg begynte med det for 25 år siden. Nå er vi litt mer sånn vanlige. Det er ganske ofte at folk bare sender barna på taekwondo-trening på lokale steder, på en måte. Og jeg tror også det blir vanligere nå at man sender barna på thai-boxing-trening på lokale senter, fordi du skjønner etter hvert at de er ikke der for å jule opp barna dine, det er for å gi dem noen verktøy i livet som de kan få med seg uten at de trenger å skade seg på trening eller skade andre. Og mange vil nok også like at når det er mye liksom debatt hvor soft har blitt i skoleverket og litt sånne ting, at det fortsatt finnes noen arenaer hvor disiplin og respekt står ganske høyt da. Ja. Og der tror jeg vi har en fordel overfor veldig mange andre idretter, hvor du liksom kommer inn i en sal, og her er det noen ganske tydelige rammer som du følger. Det tror jeg absolutt er en av de kaller litt glemte elementene ved kampsport, er akkurat den delen der. Respekt og disiplin. Ja, det kan jeg se for meg er i hvert fall ja, viktig da, å få med seg inn i livet. Og spesielt sånn som du sa i stedet med disse, kall det, holdt på å si, utskuddene. De fleste som er litt sånn risikopersoner, hvis jeg skal kalle det, som begynner med kampsport, de aller fleste begynner jo og synes det er, skjønner hvor har jobb det er, og så slutter de fordi at de trodde det var en sånn quick fix på å lære seg å slåss. Ellers så er det de som fortsetter, da. Og de blir jo ofte så lenge at du får en sånn total personlighetsforandring, fordi du skjønner den respekten og ydmykheten og det som skal til for å liksom bli god i kampsport, eller ikke bli god engang, bare for å være en del av et miljø. Så for den gjengen så er jeg heller ikke så redd for liksom at vi får noen som blir noen sånne slåssmaskiner som skal ut på gata, men samtidig så kanskje vi klarer å dra inn litt ungdommer som trenger et sted å være hvor man har litt tydeligere rammer enn man har i livet ellers. Da. Ja, ja. Nei, det blir veldig, veldig spennende å se, tenker jeg. Ja. Dette har vært en veldig interessant samtale, synes jeg. Ja, så bra. Ja. Jeg bare babler på, jeg. Ja, og så får vi håpe at dette her karate-dilemma ordner seg. Absolutt. Ja. Kim, tusen hjertelig takk for at du tok deg tid til å være med hos oss. Jo, takk for at jeg fikk komme. Ja. Og så forbeholder oss retten til å invitere deg på nytt igjen. Ja. Etter OL. Ja, selvfølgelig. Det er godt. Ja, ja, ja. Men takk for i dag. Jo, like godt.